Så det mye en ande. Og det en synd ur en til annan. Og synd det som djevelen vil snudge inn. Og han vil hava til at ringast av synd skal øya plås og i møgnhøyden og enda. Og nu just a liggning som jeg høyre til til vi vujtjande sodomien og til at man høyre til ymsesan fra at det sier til at når han eller tann personeren omvendur i sinnen men han ber det av likanen. Ja, så han tror en liggen. Hvis han tror tog at han kan og må bare leve ved tog, at han en sodomitter like med noen, så har han ikke tro sannløkene noen. Sannløkene at han ikke fatter så. Det ikke normalt at han så. Og til ikke hvor han innast inne. Hvor han innast inne. En maver som hevende kone. Det det som han skapter som, og det som han skapter atla for til. Til hver en hver maver og en hver kone så at det var en mann. At han opplevde det og kjøte noen til tog at sinne hever en forveri her. Og han har så løft kjøte noen at livet og sint. Og så kjøte for kvakla. Kjøte vittløtt. Han vil leva som kinsvittlingur. Og det börjar i sinnen og så fyllt jeg lika med etter. Prætikar møgn i høyden sannløgan. Det tåret det skal gjøre det hofton et liten i Lorvig, det var vel. Men prætikar av det sannløgan, så sa det det fra talarstolen at hatt er en liggen ur enda og i annan, ungen skatter så. Og et. Om sonen gjør deg en frugjør, da skal du være frugjør og røynd du være. Johannes 8, 32. Og til skal du kjenne sannløkene, og sannløkene skal gjøre deg en frugjør, og 36. Om to sonen skal gjøre deg en frugjør, skal du være frugjør og røynd du være. Og i samme kapittel tåser Jesus om lignaren og fægir lignaren som djevelen. Vers 44. Tidigere av fægir tykker av djevelen og lyster fægir tykker av vilja til djera. Han var en myrare fra byrjanne og var ikke verande i sandløkene. Jeg tror at det er ikke sandløk i hånden. Da han taler en av lign, taler han av sin egna, til at han en lignare og fægir en et henne. Til en lign. At mennesker bare homoseksuelle. Sier du, homoseksuelle. Det året en liggen. Hørte de tåse om disse tingene så som Bibelen tåser om det? At det en forkvaklen? At det noe som mennesker gjelder seg ut i og velger færre fra til rette og velger færre og større seg ut i det for kjæresten? Hørte ditt vaska falske vid sannløyganon? Vet du hva så er hent? Så er jeg ånden sitt i åra vus og i tykker av mønnhøyt og gynnti som er konefalk og sagt at nei, jeg er en tung og krossere bedre, men bedre til at det er som jeg har i kjøtten, men jeg er omvendt i sinnen. Men så er han tykker av mittelen og gyrnast er av menn i samkommende. Ikke bare i et halvt år, et år eller tvei, men alt du. Sagt om man vil, man forstender ikke sannløkene, man bor ikke sannløkene, du ræver lignen og i samkommet til å høyla av. Jeg vet ikke hvordan høyla av det der. Det er knokkrøyter idioter etter munnen ærlighet ikke. Knokkrøyter idioter. Ikke forstand. Det er ikke som øyter å være at det her bare heltene, men allukkig. Vet du hva det er? Da jeg hørte det her. Det er akkurat det som de
tosa, så som tosa det tjo AA-fellesskapen. Her sitter det her, det kallas, det blir vi å si at jeg alkoholkare. Og det blir vi å si at alkoholkare. Det sier jeg Kristin ikke, at alkoholkare. Jeg vær alkoholkare, men sonen gjør det med frujan, og nå er jeg frujur. Sørst du, sodomitter må få vite til, sannløsene til, at det en legn som kommet inn i teutut, og du har vært bare åttet gjøre, til at hva legnene ur, altså til at du, altså, du har kvart i føtter så, og du har ikke en klosser du måtte bære, og du har ikke noe som du erst eller måtte være. Sannløsene at du skal blekka det ut som øyne liggen ur enn til annan, alt som det og suttja til frujan. Og skilja til at, du hefur du en manns kroppsvart mefur, og gode skapte til konefolk. Og alt hitt, hver dag byrja jeg, ja, så kanst du spora det aftur, bare at du varst, ok, innsuttja det, og jotta det, og tryggva sannlegan, at, nøy, mot sinni og alt fyrir av leie. Jeg fører av spårene. Og du takker gode for sannløkene. Og du tykker sannløkene inn. Og i steg for lignende. Du kan lignende ut. At du erstatt her. Og kjøtt noen. Til lign. Sannløkene at du erstatt kjøtt her. Til å si at innenfor lignende. Sannløkene. Til hvor du erstatt i kromosomen og DNA. Til hvor du erstatt. Altså mæver, og jeg vet at jeg mæver, om kan de være så bøttere tro noen øren. Så er du, heldig du noe annet, så er det en liggen. Og da måske du bare vedkjenne og gøy og karrene ut. Og det var det også så. Og så kan jeg at det tås i atrommet her, men at det bergest i samfunnet, og man hører, man tås en tar vi tryggvand folk, og så hører man. Det sier hatt det. Jeg visste det vel, men man blir bare så sjokkeret over hva det sier det. Og hver sier det, men det sier det ut av Toften og Larvik. Jeg vet det godt. Tog jeg at jeg har omkring slukken person i sin mitt, og det gjør at det dumhøyt, at det spør jeg inn til, hvordan det sånne psykologer, du vet, kone står i atlun, og man så bleitor og bortor, bortur, angar ryggrat, og bleitur, og hatt det her, og falki som skal loja og støyra til vi er i Danmark, og angar børskopp, la oss skuitbutt, brass, og lærst, nei, det må også læra sig til det psykologi, så det kan være i salarøkt, lakka alt det ut, det er fullstendig av bøybils, Vindur allar til að standa og prætika Guds orð. Það sittur allt upp á blás. Við lena, við þá ánkjö að lena frá Freud eða Darwin eða nökrun orðum. Það gæti allt fyrir vor. Þú sé þetta bútt. Þú veit að gera það her. Ég hef sjálf gynnt í haumarsjón í Aravús. Ég kenni að það er innan frá því út. Kavur út hér það. Svo blindt. Og vakt og gautrygve. Og det kjenner for lite godt år, det kjenner ikke lærerne. Korinth-mønnhøyden var en vemmelig mønnhøyd, fotlig siløse, og her er også en gynnskje til fyrelse som er kallet sodomi, som tikk kallet for homoseksualitet. Det var ikke veit homoseksualiteter. Homoseksualiteter, hvis du alt år bærer bagasje og visser, sier du han homoseksualer, så lener du en åre som oppe i togene, og definisjonene som samtøyen gjør en åre, du lener tog trovire, og det er ikke trovire. Det er ikke trovire. Det er null trovire. Fullstendig null. Til tell jeg var som en laktanlig grøyning, nekka som han i sin kjøte.
Og som man, hvis man finner det at så skal man bare leve så alt det der bra sier. Det kan kalsvart ligge. Kalsvart ligge. Kalsvart ligge. Du hikker på et menneske som så. DNA i orden. Kromosomen i orden. Og hormonene, hvis det forstår det. Og alt det heter med for. Men han oppfører seg som kone og alt det her. Helse ved og helse, og tror til liknende at han må leve til ut. Så er det til alt en avsporing. Si det til en avsporing. Og at han som er sporet av løy til Satan. God og ikke god, du har haft nekket det gjørst. Og det er ikke en tung og krosser av bedre. Det er kalsvart liggende. Sier man til en tung og krosser av bedre, så er det akkurat som om til det som god og lagt av til. Piss på bord. Det er Guds spott at djeva gode skyldene vil ha. At det er Satans arbeid, Satans verk, ur enda og i annan. Og det er kalsvartligen. Jeg sa for nok snakken av en sjøjane og en mann ute av YouTube. Han var i fjøret nå. Han fortalte til at sjøjane han var 15-16 år nok så begynner han å leve som sodomittor. Og levde i 20 år. Og var blevet deg av sjukker. Varst du av tog at folk som lever i sånne her? At det er løvstog lakkast i mejal vid 30 år. Det er livet i mejal 30 år stittre enn andre folk. Kall det så normalt og sunt akkurat du vilja. Det er devil setter liknar her alltid sånn som tås av elva her. Og han var djupt av lukkeligur, og han var sjukur, og bæret på alle mulige trobeløkker, og hei sjålmordstankar og alt mulig. Og i kvalitet så endte han inn i en kyrkju, og ble kattlaver. Og kom til omvendingar, og jeg vet ikke om han var tverfyrir eller nærkaver, men kom til omvendingar. Og gjør det så livet til vi enn den her skorstånsrensaren som han bor sammen vi. Hva skal du måle vi til å si skorten, tror jeg. Hatt du spottet han, ja? Ja, hatt jeg til å spottet. Hatt noe som man sa virkelig, man kastet skam og vannvirring i det her til jeg var smadranger. Og tenk hva det er. Hatt det skammelig og vannvirrlig. Hatt det kjent og sint. Tenk hva det er. Tog kom det bare gengge fyrer sin i skapene. Og da har du ikke ganghøyre hjemme noen skap. Hatt du har angrestet hjemme. Angast att röma. Det som är en kontroll omvändningar. Och för att gänga oss av mönjöden här. Och hans fortäller att han gick inte 2 eller 3 år. Så alltså, han bär på de gamla tröjorna och gamla tankarna och allt det här. Och bär det så vidt. Och jag tror att det var god att be om hjälp. Detta var så en rättboende baptist mönjöd som han kom till. Lata Guds lucka. Som talade Guds ord störst och kraftigande. Och han blev vaska. Och han säger till att. Att knappt han så akkurat som onkel Bond brottna av hans sinne. Och akkurat som han blev hemskiftor. Kjolt om han är upplivet hit så han har smadrångor. Och han liknande har kommit in till ärsta till, till ärsta till, till ärsta till, till ärsta till. Knappt han sa att det är slett inte. Han sa sig själv akkurat som att egentligen att ta brev att liknande skrøtt av, og sannløsjen kom ut, og bondene som hilde hans av sinne brøttene av, han ble frugjørdur. Og han fikk eia av ankra konu her inni, og han hukte etter henne, hun hukte etter hånden, og til næsta av skolen, og til ble teibæg, og der er det gift, og jeg tror bare, og hittir bare en skiten forstøy. Det er sannløsjen! Båje han til kunne kladdar! Inni larvug ut i toftun. Skammet ikon av det til som tålet her. Og lurt etter et tom som er bunden av Satan. Og teka teen som sannløyga som skal brøyast som et net i radla mønnhøydna. Tui kata det ikon skuitbuitar til det ikon kata det er nu. Tava god det er nu. Skuitbuitar. Angar respekt for det ikon. Ikk funnet bare stiv min fæld inni slikar. Satans lignar mönjöjder.
Att det är sådum om man gör det. Till djäva sådum andan om att fäuta fäste. Och så vill det inte tala om ådrasen här i rövur. Och så är man tror hönsens tankagångt om ringast och synd och i Bibeln som God sätter som en strik och då är det här evrum här. Ta svojit ikon. Ta svojit ikon. Goda i harskos där kan jag kvira sig i Sodom och Gomorra. Han sände två änglar att vita. Och ta i där visst du. Ta kom äldre än samma kvalitet. Och God säger i Nya Testamentet, Sötna Petter och Judas. Att han sätter tar bojen där fram som en fyrdöme till ett exempel. Fyra teg som Sötna och Tugin för att leva som teg. Gera det samma. Bøye tæg til kramanjøyden. Tæg vaska. Og se at det er alt sammen den liggen. Det er skatt så. Tæg vaska. Så har du sagt sannløkken. Så har du sett deg fru. Det er egentlig at elsker folk. Jeg stedfester liggene og gjør liggene rett i en menneske. Til å holde det bunte. Og Jesu navnet en tag. Hvordan tenner man så? Jesus er. Når man tenner Satan og Jesu navnet. Hva er det man så? Som Satans tränare. Där skulle du vända om från i Larvuk ut i Tofton. Vi är inte långt Satans tränare. Det är så skoj på ytterligare. Tänk om kunde inte fyllt. Iver höver inte. 4:6:20. Vidade det inte. Att den är äldre att vi skulle inte arva kongadom i gods. Vi är inte vid löjter. Kvart är silösningar. Kinsligt. Ella avgåta duskarar, andlut. Ella hårdomsfremjarar, kynslut. Ella kvinnolatir till transvisittar. Till män som latar som kvinn, ger sig kvinnkvättlarsligar. Men tar lata som, tar ger vettig fyrt ui. Till en liggning, till en andre som tycker bostad ut av dem. Du sagt att människa är inte hände, pura i ordan. Så är det akkurat hänt, och du möter dig attor till färja läge. Den andre kom inn ut av. Det prøves ikke endelig å reka det ut, løyta frelst og ferda sannløkene høyre fra talerestålen og tror sannløkene, så blir det løst. Du har aldri bor ute, han vinner av, han gjev deg sier. Han gjev deg sier i kjøtene. Og det som Satan binder vi til og 95% av det bare liggende altså. Han heldte folk bunden og liggende. Ta er sannløsning kommer inn, ta skulle du være av sånne frøyer. Sannløsning skal gjette noen frøyer. Og sannløsning at du ikke skjedd her, ånden rett her, at du er liggen. De som lever i hessen her, hva er de? De er sodomitter. Sodom og syndene her. De lever i sodom og syndene. Hva er det? Mæver og mæver sammen kjenslige, og kone sammen kjenslige. Og alt annet svinner hun. De er sodomitter. Kan akkurat kristin vera som du mittur og i kjøtten nå? Nei, så er han ikke løst den. Så er han ikke tro sannlig, så er han ikke sier den. Han er ikke sier den til han er bonden den liggen. Han er ikke kjørt frøyer til at sånne han er ikke frøyer. Liggen den helder hun enn og sinnen hun. Han tror liggen den sinnen hun, om så tilika. Jeg sier den så sannlig han, og det gjør jeg nå. Og det var ett av oss, det var inte, det hade mig varit antal. Jag hade tänkt mig att skoja på det. Det har vi så långt sagt. Det är inte bara något som jag hade, det var inte att det är. Ätla kvinnor låter, ätla missbrukare av sig själva med mantkinne. Det här tar det mantkinne så är det kallkinne först och främst. Men först, missbrukare av sig själva till er som är kroppen. Missbrukare vid mantkinne till missbrukare. Til Bibelen tar seg alltid i kalkinni først og fremst. Så hette det menn som misbrukar seg líka við öðrum mannum. Og hette omskrifar man ikke til homoseksuellir. Som nekvar moderni av Bibelen gjerra. Grundteksten sier just þetta at misbrukar seg sjálfan við mannfólki. Ella mannkyni. Og i sammenhengen så skilder du det. Du kan si på en tar en kvinnelatir. Og så hva det gjør det. Du skilder det.
Bibelen tåser alltid i røyne malbrudje. Han bruker ikke skiten, verslig år til heimene. Det har vi ikke brukt for. Etla tjauvar, etla guirir, etla dyrkjumenn, etla illmennesmenn, etla peninganøyarar, skulle arva kongadum gud. Så sier han, og slujtjer vauru, summer av tegum, kvekvekt, silløsningar, kvinnelatir, og sodomittar, misbrukar av seg sjalm i mannkir, tar vauru summer av tegum. Arnda blir frelstir, men hva blir det så? Men til dere två eier, men til dere halga eier, men til dere rattvistgjørder i navnet Herrens Jesu, og vi andre Guds vår. Det tar vel rart, men nå er det der. Det er ikke noe som hanger vi, nei. Det er noe vær, og det er noe som nå er. Hitt vær, det er ferdig, og nå er det noe nytt. Til dere två eier, til dere halga eier, til dere rattvistgjørder. Vi navnet Herrens Jesu og vi andre Guds vår. Til sannløgjen. Som tar man tro i hånden, så brøyder han tingene. Så er det noe rundt 5-6. Tess vegna. Om nekker med vår, verre og kristi, han er en utgjørskapninger, gamle loter er farne borstor, så i allir lútur eru vorðir nútjur. Um nakra meir verið Kristi, hann er nútjurskapningur. Gamla lútur eru farnir burstur, svo allir lútur eru vorðir nútjur. Rom 8 tosa nekk um að hér, að hefa verið til tænara sindarnar, men nú eru við tænara andin til múmin. Andin til sannlögans andi. Þú kannst ekki hefa hæli andan og liggin. Svo er bara hæli andin ekki. Það maður andin her, og sannløgjen må kundgjerast og boast og tryggvast. Veran truna, så virskar anden. Samma vi tog. Til at anden og åri arbeid alltid saman. Rom 8 fra vers 6. Fra vers 5. Til at tøy som etter kjøtenum, og i hoa tingin av kjøtenum, men tøy som etter andanum, tingin av andanum. Du måtte genga etter andanum. Det är tryggva sannlöggan, ösning. Ty jag vill ha kärtliga hoavar i dig, men jag vill ha andliga hoavar i liv och frigör. Jag tror att din kärtliga hoavar är fortsättningskapen med det gode. Ty att han är inte undergiven för Guds lov, vist och äldre kan vara. Så att han som är i köten kommer inte tocknas gode. Du kan inte leva till köten. Du måste deja det. Du måste göra det. Men tid är inte i köten, men i andan. Om så värre att Guds ande dvaljes ut i kund. Nu, om några människor har inte andat Kristus, han är inte ena hans ära. Men om Kristus värre ut i kund, då är lika med dett syndarväckna, men anden är liv rättvisesväckna. Rom 6, ösnen. Fra vers 18. Verande ta gjørder fruier fra sint, gjørdes tid tænarne til rettvise. Vi er gjørder fruier fra sint. Vi er ikke langt under sint. Vi er ikke langt tænarne til sint. Sint kan frøst dere om vi kunne fatte langt du, men det er ikke to som vi fylltja. Det er ikke løvstøyler. Men nå er vi tænarne til rettvise. Jeg taler etter hotarleie manna vegna vøklaga kjøttstikkere. Til at ønske tid har lært etter limer som tænare fyrir áraunsku og fyrir mistjir, et mistjir, en ta sólis nú, leti tykkara límur, som tænare fyrir rattvúsi, et hælalauka. Vi skulle leti okkara límur som tænare fyrir rattvúsi, til hælalauka, fram et hælalauka. Tu að tæði til veru tænarene tja sind, veru tíð frugir frá rattvúsi. Hvern avvöxt hætti til tá og hæstum tingum, vi kvar i tiden skammast, til at enden av tom og tingene deg. Men nu, veran du gjør det fruier fra sint, og varner tænare for gode, heva tidigare avvøkst et høylaløyga. Vi vekster fram til høylaløyga. Det er ikke bare i teorien, eller i teologiene, men til praksis. En praktisk høylaløyga levna.
Synden misser valde. Og vi blir vaskeie, halgeie, rettvustgjørt og rønseie. Vi andre Guds vårs. Det er noe veru litt. Verande gjør det frugir fra synd og vårne tænarar fyrir gode. Heva tid til kare avvokst et høylaløyga og enden er evet verande loiv. Du er løn syndarinnar er deie, men gava Guds er evet loiv, tjøknum Jesus Krist var han herra. Halleluja. Vi sitter ikke i prætika syndafrugan fullkomen løyga til kjærvid eru, men til prætt vi dere gjør til og i Kristi av nøye vi trygg. Uklad og lett noe hans er rettvise. Vaska i hans er blåve. Djeven hans er rettvise. Som gav og i trunne. Og så myndar Guds and i okkon og rønsar okkon. Men til til han går alt sammen vi tog over en lardur sannløyd an. Du kan ikke trurst du lignende. Så vil du verande i lignende. Ja, fyrst er Johannes 4. Tosar om tar båar andanar. Fyrst er Johannes 4:4 til at tid er av gode luttle bøten og hava vunne iver tøymon. Til at større er han som er i tikkun enn han som er i heimen. Og hvor er i heimen? Satan. Han som er i okken er større. Til vinna vid. Tøy er av heimen, til talad er av heimen og heimen høyre tøy. Svika vi hittar ni. Lignar männene som lust efter syndaren, bunna syndaren och täcka till en och tryggva tog och känna sig Guds ord till där älskar det sig inte. Vet du av god? Han som känner god hörer åkken. Han som inte är av god hörer inte åkken. Här av känner vi sannlagans anda och vittlunar anda. Sannløgans anda. Sannløgans en ande. Jesus tog seg om i Johannes 16 og gjør det en annan talsmann. Annan uggare. Sannløgans anda. Og han tog seg om sannløgans. Og sannløgans skal gjøre på en frugjær. Det det som han som stod i midtrum blev gjørt til tog han gjett og en rettboende, sterska, bøybljuboende, bøybljutryggva, mannjød, ikke et satans lort som teker nu tja sattmålan in. Här där bröta blå till dig och dig till allt öst. Bibelska terminologin allt flöjt och samman. Och man säger bara till lycka mycket. Här är nökelunda till. Tycker att godsbottande lart enda knottar. Alla gamlar. Skamma till knä. Og det var det lort ut av reformasjonsarmen enn to. Fænen kan jeg gjøre det. At satans mutter satt med han kjødde på. At det satans bøybel. At det var ikke åttan grunn kattla Hitler bøybelen i Danmark. Og jeg er av oss og Arne tog at Arne valgte å tog at det til å føres til at den er det der. Ja. Det där, tjus väl. Kom bara smyr in till att ljöda grånner. Och vänta om. Och båda sannlöggan ut till grannmöjnjöten. Kom att det här så får det sannlöggan bort framåt. Kom att ge vet inte vad du vill. Men ta får det lass från här. Och inte annat.